Pumas to nyeste modeller skal i dag under lupen, Ole Petter. Det skal vi. Jeg skal teste Puma Future og se om dette fremtidens fotballsko. Og jeg skal se om One 18.1 en reell oppgradering fra One 17.1. Du klar, Ope? Jeg klar. Da setter vi i gang. Future 18.1 Netfit de første fotballskoene fra Puma som muliggjør uendelige snøringsmuligheter. Og grunnen til det Netfit-teknologien, som gjør at du kan snøre på deg fotballskoene helt etter eget ønske og behov. Uansett stil, behov eller form, får du muligheten til å tilpasse skoen akkurat slik du ønsker. Det mange forskjellige lissehull som tilbyr utallige muligheter og kombinasjoner uansett om du ute etter en standard, smal eller bred passform. Det stabilitet eller ankelstøtte du har behov for? Alt dette kan du tilpasse selv. Netfit-teknologien gir med andre ord stor frihet. Og jeg personlig har valgt å gå for mye lockdown på min stamfot, som høyrefoten. Mens på venstrefoten har jeg gått for litt høyere snøring som gir en større og renere sparkeflate. Future laget med en svært myk og smidig tekstiloverdel i kombinasjon med Netfit-systemet. For å forbedre passformen og følelsen ytterligere har Netfit-systemet blitt smeltet til Evonit-sokken og på ulike zoner av den myke og smidige tekstiloverdelen. Dette Pumas aller første såkalte hybridsåle mellom FG og AG. Den kan altså brukes på både naturgress eller nyere kunstgressbaner. Det brukes en kombinasjon av runde og avlange knotter. De designet for å gi godt grep, feste og stabilitet i underlaget. Jeg liker veldig godt stabiliteten under midtfoten på den nye ytterskjolden. Her ligger det torsjonsballer som gir nødvendig støtte. Knottene har jeg kun testet på kunstgress, men her synes jeg de fungerer svært godt. Kort oppsummert synes jeg Future en sko som passer de fleste føtter og gir fleksibel snøring. Ingen tvil om at jeg kommer til å ta fatt på Puma Future Netfit 18.1 i 2018-sesongen. Stikkordene passform, fart og følelse fortsatt gjeldende for den andre One-generasjonen, men likevel noen oppdateringer som verdt å nevne. For det første forfoten nå oppgradert fra kalveskinn til supermykt kenguruskinn, og modellen har på den måten blitt mer lik den eksklusive Puma One Lux. Samtidig benyttes det et mer slitsterkt syntetisk materiale rundt midtfoten og den bakre delen av skoene, og det bidrar til å gjøre One 18.1 noe lettere enn forgjengeren. Det også verdt å legge merke til at skinnet på forfoten vesentlig tynnere på FG-modellen til gress kontra AG-modellen til kunstgress. AG-modellen derfor mer robust og dessuten forsterket i frontpartiet for å tåle røffere kunstgresspilling. Den semihøye Evonit-sokken, som jeg personlig synes blant markedets aller beste, har også fått en liten oppgradering. Sokken kommer nå i ett stykke uten åpninger rundt midtfoten, og det gir en noe smalere og mer låst passform enn på forgjengeren One 17.1, som jeg tror flere vil sette pris på. Totalt sett vil jeg si Puma One 18.1 en oppgradering. Først og fremst fordi forfoten nå kommer i kenguruskinn, men også fordi Evonit-sokken har en høyde som hverken for høy eller for lav. Og legger du til at Evonit-sokken sitter komfortabelt rundt ankelpartiet, så Puma One 18.1 et suverent valg dersom du ønsker en allround-sko som tilbyr både komfort og lav vekt. Hvilken Puma-modell din favoritt? Future eller One? Fortell oss dine tanker under, og ikke glem å følge oss ved å klikke på den blå Torshov Sport-logoen.